denne gjengen som sitter her, for skolen har stengt for dørene for denne sommeren. Likevel er det flere tusen lærevillige barn som Hermine og Magnus som sitter her, som bruker sommeren til å sette seg på skolebenken. Anniken Hauglie, byråd for kunnskap og utdanning, velkommen skal du være. Ja. Hermine og Magnus også, velkommen til dere. Og så har vi Cecilie Glittum her, 19 år, som fikk 20 seksere på vitnemålet av 21 mulig. Og for å få til det, så må man være tilmarking. Ja, det er sånn det er. Det er sånn det er. Du fikk det samme. Ja, ikke sant, det var det. Velkommen, Cecilie Glittum, veldig hyggelig å ha deg her. Ja, da vi starter med denne sommerskolen, Anniken, fordi hva slags tilbud er det egentlig? Ja, dette er et fantastisk tilbud som vi nå arrangerer for 10. gang i Oslo. Det er rett og slett noen uker nå i sommer hvor elevene får lov til oss å lære litt mer på en litt annen måte, gjerne litt andre steder. Men hensikten er jo at vi ønsker å styrke og støtte opp under basisfagene, lese, regne, naturfag, språk. Og så gjør vi det da på en litt annen måte enn det man gjør i den vanlige skolen. Og det er veldig populært. 18 000 elever møter opp nå, helt frivillig, rekord dette året, for å lære litt ekstra i sommer. Hermine og Magnus fra Refstad skole på deg, Hermine, og Grefsen skole på deg, Magnus. Dere har vært med på sommerskole før. Hvorfor vil dere være med i år? Fordi det er gøy å på en måte kunne velge hva man vil gjøre selv, og synes det er interessant. Ja. Og så er det gøy å lære. Ja, det er gøy å lære. Hvilke fag skal du lære om i sommer da? Naturfag. Mm. Hermine, hvordan er det med deg? Jo, jeg går på sommerskole fordi jeg synes det er gøy, og jeg liker å gjøre det og lære på en litt annen måte. Jeg får nye venner. Ja. Men Anniken også sier at dette gjør vi på en helt annen måte i sommer enn vi vanligvis gjør på skolen. Hva er det gjør den uka dere er på sommerskolen da? Hvorfor er det morsommere? Jo, fordi man får nye klasser på en måte, og man får jo være litt nede ute hvis man er på naturfag og sånne ting. Og så hvis man går på matte med svømming for eksempel, så kan man liksom bade. Cecilie, som jeg sa, 26-ere på Bamble videregående skole av 21 mulige. Hvordan har du klart det? Jeg har jo jobbet med fagene, og så synes jeg det er veldig gøy å lære. Så det er kanskje det viktigste at man er innstillt på å lære. Ja, du synes det er moro, rett og slett. Mm. Hvilke fag er det morsomste faget som du er mest interessert i? Jeg er veldig glad i alle realfagene, men hvis jeg måtte valgt ett, så hadde det vel blitt matte, kanskje. Ja. Men har du gått på sommerskole? Jeg gikk på sommerskole i fjor, om nanoteknologi. Ja, sånn som du har brukt av et slikt tilbud. Men når man tenker seg om 26 av 21, da kan ikke du ha mye fritid, tenker mange. Får du tid til noe annet, da? Det tar jo mye tid, men jeg har jo for eksempel hatt tid til å være på Russeby, eller jeg er jo en del med venner også, selv om jeg sitter mye og leser. Er det noe dere tre lurer på, altså, dere har fått så gode karakterer, er det noe dere har lyst til å spørre av? Jeg må jo si, det er bare å ta seg hatten, det er jo utrolig imponerende at du har klart å få det til. Det skal bli morsomt også å følge deg fremover også, men det er jo kanskje som du sier, at når du legger litt innsats, så får du også mye igjen for det. Hermine og Magnus, er det ikke litt nysgjerrig når man er så god på skolen, hva han skal bli? Jo. Ja, skal vi spørre? Hva skal du bli? Jeg har tenkt å studere fysikk, så da satte jeg på kanskje bli forsker. Forsker, ja. Men har du noen tips til disse unge da, som helt frivillig da velger å gå på en sommerskole til tross for at det er sommerferie? Altså, hva skal til for å bli en superstudent, sånn som deg? Bare være interessert i faget, og ikke la deg stoppe at andre kanskje synes det er teit da, at du er glad i å lære. Ja, men er det mange som synes det? Det har vært et par som har synes at det har vært litt teit, men ja, men er det ikke helt sånn stureint å være skoleflink og en som prioriterer skolearbeidet? Nei, altså hos noen? Det er jo en del som mener at som har påstått at jeg har prioritert skole over venner og sånn, men det har ikke vært vennene mine som har påstått
også. Cecilie, jeg er nødt til å spørre deg, og du hater sikkert å snakke om det, men det er jo sikkert mange som er nysgjerrig. 26 fra 21. Hva skjedde med karakter nummer 21? I hvilket fag går det? Det var Kim. Det var Kim. Ja. Men da, der ble det en 4. 4. Og ja, var det fortjent? Ikke helt. Jeg vet ikke. Du skal bare slippe å svare på det. Ja. Men Anniken, helt til slutt, fordi vi har snakket litt om denne sommerskolen, hvor det er viktig å lære på en annen måte. Det er viktig å ha det gøy. Er det sånn at vi burde hatt litt mer gøy i det vanlige skoleåret også, hvis det har gitt resultatet for dere under denne sommerskolen, synes du? Ja, altså jeg opplever at det er en enorm læringsglede i den vanlige skolen også. Sommerskolen er et eksempel på det, men vi ser at Oslo-elevene er jo veldig motiverte for å lære mer. Jeg tror også lærerne strekker seg langt. Det er klart at sommerskolen gir oss en mulighet til å kunne fordype oss mer. Man har en hel uke hvor man går inn i ett fag, for eksempel. Man får til samarbeid med andre aktører, universitetet, bedrifter og annet, som på en måte også gir oss en inspirasjon som ikke er så lett å få til kanskje i den vanlige skolen. Men det å få til den læringsgleden som man ser i sommerskolen og inspirere elevene er utrolig viktig. Jeg må få lov å spørre dere to til slutt. Har dere tenkt på hva dere skal bli når dere blir store? Fotballproff. Fotballproff? Og du? Kanskje politi? Politi, ja. En forsker, en fotballproff og politi, da er alt i orden, tenker jeg. Ja, ja, Øyvind Helgesen, ble du det du ønsket da du var litt? Ja, det kan du spørre om. Jeg tenker at Cecilie må jobbe litt med den gymmen da. Kanskje du skal ta opp igjen, og han som skal bli fotballproff bør jo få en sex i den gymmen. I hvert fall hele veien. Du, nyhetene.